Gratulerer med dagen til kong Harald og undertegnede. Der den ene blir 81 år, blir den andre 28, og vi starter med å skue 46 år tilbake. I 1972 hadde Norske Byggeklosser premiere, med Bjørn Sand og Thea Stabel i hovedrollene som ekteparet Olav og Ingrid Fente, og med filmleksikonet Paul Bang-Hansen som regissør. Det var imidlertid Rolf Wesenlund som eide filmen med hele 8 roller, og 46 år senere, onsdag 21. februar 2018, har nyinnspillingen premiere i Arild Frøyers regi. For noen uker siden tok jeg en prat med Frøyers om hans nye film, samt om hans øvrige filmhistorie. Sted, Dansens Hus i Oslo, tidspunkt onsdag 31. januar. Velkommen til denne filmsendingen, Arild Frøyers. Hjertelig takk. Når var det du bestemte deg for at vi blir regissør? Det var egentlig noe som kom litt sånn gradvis etter hvert. Jeg var til å begynne med så var jeg mest interessert i journalistikk og hadde lyst til å skrive litt og sånn. For lenge siden da. Og så var jeg så heldig at jeg kom inn på noe som heter TV-linja i Volda for mange, mange år siden. Og da var jeg så heldig å komme i en klasse med veldig mange andre som ikke var så interessert i nyheter, men som var mer interessert i film og sketsjer og tullball egentlig. Så da gjorde vi veldig mye av det på fritiden vår, og så begynte jeg etter hvert å jobbe i NRK og lagde masse sketsjer og sånn. Og etter noen år med fjernsyn så dukket det opp en mulighet for å lage en kortfilm, som var en del av flere andre kortfilmer, som heter Folk flest bor i Kina. Hva handler den Senterpartiet-delen om? Jo, den kortfilmen om Senterpartiet, som er en del av den Folk flest bor i Kina, den handler om en litt sånn stresset reklamedame som har mistet litt kontakten med seg selv, kanskje, og hvor hun kommer fra. Og så løper hun, mister telefonen sin, blir spist av en ku, og så prøver hun desperat å få tilbake mobilen sin. Det er vel det den handler om. Og så går det 3 år, og da har Pitbull-Terje premiere. Ja, hvordan var det å lage den? For meg så var det veldig, på en måte, det en litt sånn veldig fint, fin historie, fordi jeg kjenner meg veldig igjen i en Jim sin hverdag med å jobbe eller vokse opp med en mor som er ganske mye syk. Og i den filmen møter jo også Atle Antonsen som Jims far, og han hadde jo samarbeidet en del med. Ja, det er riktig. Atle Antonsen er jeg veldig glad i, rett og slett. Jeg har jo jobbet med han. Første gang jeg møtte han var når vi hoppet med Ut i vår hage, som var noe vi lagde på NRK. Harald og Bård og Atle Antonsen. Som var, da tenkte jeg at han er en veldig god skuespiller også. Han er ikke bare en god komiker. Det virker som det som går igjennom i filmene dine er de som faller utenfor samfunnet, og har et ekstra stort hjerte for dem. Ja, jeg har det. Jeg liker jo, det er jo ofte som hvis du ser på filmer generelt, så er det veldig sjelden å ha en hovedperson som ikke har noen problemer. For det ville jo vært kjedelig, rett og slett. Men jeg liker de som står litt på sidelinja, og som finner hverandre og hjelper hverandre ut av de problemene de måtte ha, i hvert fall til at livet blir litt bedre. Så du har nok rett i det. Det er ofte de jeg har endt opp med å lage filmer med. Det går, hvor mange år går det? 6 år, og så er du tilbake igjen med å lage familiefilm i og med at du regisserer 2 Dr. Proctor-filmer, og hvordan var det? Det var kjempegøy. Det var, da hadde det jo gått, hvis vi først går gjennom alle årene her, så har jeg da holdt på de 6 årene mellom, så har jeg jo prøvd meg på flere prosjekter som ikke blir noe av, for det er ikke alt som kommer gjennom systemet. Men når det dukket opp, så ble jeg veldig glad, fordi det å få lov å boltre seg i et så fargerikt og deilig filmunivers, og som er eventyr, og sånn på en måte, hvor det er lov å liksom skru alt til 11, da. Det synes jeg var veldig gøy. Og det, og nok en gang med litt sånn litt angst også, fordi det er jo bøker som barna leser og er veldig glad i, så man må liksom prøve å ta vare på det da, så man ikke ødelegger på en måte de indre bildene som de har med seg. Prøve å
Ja, men det var en fest og en veldig, veldig morsom. Vi hadde litt mer penger enn jeg vant til. Vi hadde liksom muligheter for å, masse digitale effekter som jeg ikke har gjort før. Filmer med green screens og for å få en gutt til å fly på en vis, så må man jo jukse litt. Og da lærte jeg veldig mye gjennom det, så det var veldig gøy, synes jeg. Men når det gjelder Dr. Brattøy selv, det er jo, er det ikke to skuespillere som spiller han i de to forskjellige? Altså, det er jo, først har vi, hvem var det som spilte han i den første filmen? Ja, det stemmer. Det var Kristoffer Joner som spilte Dr. Brattøy i den første filmen. Så var det Gary Deisvoll som spilte han i den andre filmen. Og hvorfor var det sånn? Nei, det var litt fordi vi skulle jo egentlig prøve å få til med Kristoffer en gang til, men så fikk han en rolle i en amerikansk film. I den Inaritu-filmen, som heter The Revenant. Oh, ja. Og det skjønner jeg jo, at når Inaritu, som jo fikk Oscar for den filmen, mange Oscar for den filmen, så skjønner jeg at han hadde lyst til det. Så da fikk vi litt problem for vår egen del med å prøve å finne en ny skuespiller. Og det var ikke det eneste vi tenkte på da, var det må bli Gary Deisvoll, fordi han kan passe den rollen. Og heldigvis for oss, og kunne han, så ble det han. Så men på en eller annen måte, så synes jeg det... Fordi de er forskjellige skuespillere og gir på en måte en forskjellig tone til den karakteren, men på grunn av kostyme, hår og skjegg og sånn, så blir det den samme karakteren for de fleste når de ser den, synes jeg. Men jeg var veldig skeptisk, men det funket veldig bra. Og det som er fint i forhold til historien er at i den første filmen, så skulle Proctor være litt mer... Litt mer mystisk, litt mer på en eller annen måte gæren, da, hvis jeg skal si feil ord, men litt sånn nervøs og rykket da. Og det Kristoffer Joner har en naturlig talent for å spille litt nevrotisk. Mens i den andre filmen, som på en måte er en kjærlighetshistorie, så trengte vi en sånn romantisk side i Dr. Proctor, som Gard har masse av. Sånn sett, så i forhold til historiene, som jo er to forskjellige, så passet det egentlig bra. Ja, for at for de som husker Pelle og politibil, så spilte jo, han hadde jo Gard Eidsvoll, ja, stemmen til onkel Rikard i Pelle og politibil, okay. Går i vannet, og Pelle og politibil på sporet fra henholdsvis 2010 og 2013. Ja, yes, det visste jeg ikke. Og så går våren, så blir det våren 2016, og Grand Hotel har premiere. Ja. Og ikke nok med at Atta Antonsen er med igjen, men du er da tilbake på ungdom-voksen-sjangeren, og hva handler Grand Hotel om? Grand Hotel handler jo om en alkoholisert forfatter som kanskje er ferdig med sin største høyden av karrieren i hvert fall, og som nekter å innse at han er på vei ned. Som tar inn på Grand Hotel egentlig for å drikke seg her, men later som meg derfor å skrive sin beste bok noensinne. Og mens han er på vei videre nedover i mørket der, så blir han venn med en gutt som henger på hotellet, som har Tourettes syndrom. Og så utvikler seg et vennskap som på en måte gjør at begge to kommer seg litt videre. Og det som er litt gøy er at vi sitter akkurat her, for dette er nemlig også en location i den filmen. Ja, for det her vi filmet der borte, har du sett filmen? Nei, det har jeg ikke. Nei, men i den filmen så er det en scene hvor han, forfatteren, mister på en måte, taper ansikt foran et publikum. Han skal sitte og bli intervjuet av en forlegger. Og så, da sitter de faktisk her, i de to stolene som står der borte. Nå peker jeg noe som ingen kan se, men der står det to stoler, og så hadde vi en scene innen bak foran doen her. Oi. Så jeg synes det var veldig gøy at dere valgte det stedet her, for her har jeg vært å filme. Litt av et sammentriff. Ja. Kan du fortelle meg hvilken dag det er i dag? Tuller du det? Nei. Lørdag. I dag er det mandag. Du har skrumplever. Og dette skyldes jo alkoholmisbruket ditt. Altså, jeg har jo ikke noen suttere historier å fortelle. Jeg begynner ærlig tatt å bli lei av å høre de andres også. Selv om jeg ble litt nysgjerrig på den siste julen din, så hadde du hørt å si jævlig morsomt ut. Og hvis jeg ikke slutter å drikke, har du 2-4 måneder igjen å leve. Hva synes du er best, å lage barnefilm eller voksenfilm? Jeg har ikke noe skille på det. Jeg synes denne debatten, eller det er ikke en debatt, men når man snakker om barnefilm og voksenfilm, så snakker veldig mange om det som om det er to forskjellige ting. Men film er film, en historie er en historie,
Og så er det hvem som skal se den filmen som er forskjellen. Ikke medie eller hva det er. Og jeg veldig glad I barnefilm og unge- og familiefilmer selv. Jeg ser det fortsatt masse. Og har alltid gjort det. Så jeg synes liksom at det ikke noe... Ofte så får man en sånn følelse av at mange mener at nei, men det ikke, barnefilm ikke like mye, det ikke like bra som voksenfilm på en måte, å lage da. Men jeg synes ikke det noen forskjell, jeg tenker ikke på det. Der det en historie som jeg liker og har lyst til å lage, så det det viktigste. Og til slutt så dreier det seg om Norske byggeklosser. Det en oppfølger til Norske byggeklosser fra 1972? Nei, det ikke det. Det ikke en nyinnspilling, det rett og slett inspirert av, kan man vel si. Ja. Men poenget at den filmen fra 1972 var veldig morsom og bra da den kom ut. Nå har tidene forandret seg litt, så vi måtte begynne fra scratch. Og det begynte med at Atle Antonsen, som jeg jo har jobbet en del med, sa til meg for noen år tilbake, bare, du skal ikke vi lage en opppussingskomedie, så spiller jeg en mer rolle enn det Rolf Wesenlund gjorde I Norske byggeklosser fra 70-tallet. Og så begynte vi med det, og holdt på, og da hadde vi egentlig bare tenkt å kalle den for opppussingen eller nye byggeklosser eller noe sånt. Men så fikk vi høre at det var noen andre som var ute og skulle lage den Norske byggeklosser, om med en komiker I mange roller og sånt, så da droppet vi det bare. Og det var de som... Det var folk som var I familie med Paul Bang Hansen som holdt på med det, og da hadde de rettighetene til Norske byggeklosser navn og sånn. Så da bare sa vi, ja, men det ikke plass til to opppussingskomedier samtidig, så da bare la vi det I skuff. Men så kom de tilbake igjen til oss og sa, nå har vi kjøpt rettighetene, de som produsenter da, til navnet, og vi hørte at dere hadde noe. Og så sa vi, ja, vi har det her, det ikke liksom Norske byggeklosser, men det en opppussingskomedie, og Atle spiller 11 roller faktisk, og ikke 8 som Rolf Wesenlund gjorde. Og den handler på en måte om hvordan det og hvor gærne vi I Norge etter å pusse opp, og hvor gærent det kan gå. Men en historie fra 2018 og ikke fra 1972. Så, og bare for å liksom fortelle folk at det ikke den filmen du skal se, så dreper vi Thea Stabel, som med I første filmen, blir drept I løpet av 2 minutter I starten på filmen vår. Oi. Ja. Vi skal renere. Det ny panel på Sør- og Østveggen. Til bygget bygger vi halm. Skal jeg bygge hus med halm? Ja! Hæ? Det går ikke, vet du. Men det bare... Hello! Misha, carpenter, yes. And plumber, and painter. Ja. Yes. Is everything okay? Yes. No. Det oppussingskongen. Kongen av oppussing. Der sitter han. Men vi møter jo på noen hindre her og der. Vi møter noen hindre her og der, ja. Ja, men det går jo på et vis. Det går jo på et vis, ja. Fy faen. Hvorfor skal folk gå på kino for å se Norske byggeklosser? Jeg skal gå på kino og se Norske byggeklosser fordi at å se komedie I en kinosal sammen med andre og le, det noe av det beste jeg selv vet I hvert fall. Så jeg håper at folk kan komme inn og liksom få en sånn kinoopplevelse sammen og kose seg og ja, jeg håper de ser den fordi det gøy rett og slett. Ja, men da sier jeg takk for intervjuet. Jo, takk skal du ha. Veldig hyggelig. Guillermo del Toro har I de senere årene stått bak flere kjente skrekkfilmer. Pans Labyrint fra 2006, Pacific Rim 1 og 2, Hellboy 1 og 2, samt Mimic fra 1997 kan alle tilskrives regissørlegenden fra Jalisco I Mexico. I del Toros nyeste film, The Shape of Water, handlingen lagt I den kalde krigen anno 1962. Elisa jobber som renholder I et stasiet laboratorium, noe som gjør at hun lever isolert fra omverdenen. Dette skal imidlertid forandre seg når hun og hennes kollega, Zelda, kommer over et topphemmelig eksperiment. The Shape of Water nominert til 13 Oscar-statuetter under Oscar-utdelingen I neste uke, og til sammenligning ble Titanic nominert til 14 statuetter I forkant av utdelingen I 1998. I hovedrollene finner vi Sally Hawkins, Michael Stuhlbarg, Michael Shannon og Octavia Spencer, hvor av sistnevnte medvirket I filmen Hidden Figures fra 2016. If I told you about her, what would I say?
I wonder. Fredag 15. september i fjor døde den amerikanske skuespilleren Harry Dean Stanton i en alder av 91 år. Blant filmene Stanton medvirket i finner vi Alien fra 1979, Repo Man fra 1984, Paris, Texas fra samme år, samt Wild at Heart fra 1990. Noe av det siste Stanton gjorde var å ha hovedrollen i filmen Lucky, som har premiere i dag. Handlingen følger livet til innbyggerne i en by i den amerikanske ørkenen. Det er her vi finner Lucky, en 90-årig gammel kjederøykende ateist. Flere av hans jevnaldrende venner har gått bort, og dette gjør at den høytstedstendige Lucky gir seg ut på en reise for å finne meningen med livet. Vikien er ved John Carroll Winch, og i tillegg til Harry Dean Stanton møter vi Juan Livingston, Ed Begley Jr., Tom Skerritt, Beth Grant, samt Twin Peaks-skaper David Lynch. How about you just suck it? Til slutt, en liten smakebit. Illumination Entertainment, som tidligere har stått bak Grusomme meg-serien, er nå klar for studiets 9. dataanimerte langfilm. Fredag 9. februar ble den første reklamen for Grinchen sluppet i samarbeid med NBC Olympics. Her drømmer vår grønne antelt om at han en dag blir å se som kunstløpdeltaker under vinter-OL. Det er allerede klart at det er Benedict Cumberbatch som skal være originalstemmen til Grinchen, og regien kommer til å være ved Peter Candleland og Yael Kaney. Premieredatoen blir 9. november i år. Og det var alt vi hadde. Vi ses i neste uke.